Jeg heter Truls Brattås og gründeren av Douchebags. Vi ønsket å bygge et selskap som var først og fremst grunnlagt på unike produkter som løste et problem for alle som har lik livsstil som oss og like passion som oss, men også et moderne brand i form av distribusjon og i form av markedsføring. Så vi utviklet et produkt som var da skibaggen vår, den første, The Douchebag. Den dro vi ned på en messe i Tyskland og viste fram, verdens største skimesse, og ble da nominert til Innovation of the Year med en gang. Og i løpet av første dagen så hadde vi solgt til 12 land, og i løpet av noen få uker så hadde vi solgt ut hele produksjonsbatchen vår, da. Brandet vårt er unikt fordi det er bygget på moderne retail, det er bygget på moderne markedsføring, og det er bygget på moderne e-commerce. Dette er noe som veldig mange snakker om dagen og prøver å vri seg om til, og for oss er det helt naturlig. Som leder så er jeg leken, kreativ, utfordrende og veldig nysgjerrig. Jeg elsker å gå og spørre hva folk driver med på alle steder rundt omkring i selskapet, og så se hvordan man kan smøre det sammen til en ny mulighet, rett og slett. Vi er 20 ansatte på kontoret, og vi må levere en tjeneste som er på linje med alle de store, sånn som Nike, som er 73 000 ansatte. Hvis ikke vi bruker teknologi på en smart måte, så har ikke vi sjans til å levere samme tjeneste. Vi som selskap skal være ledende på produktinnovasjon, på moderne markedsføring og også moderne retail. Det som gjør meg stolt er at vi i løpet av 6 år har gått fra 0 ansatte og ingenting til nå å være 20 fantastiske kollegaer som jobber med et globalt merkevare som selger fysiske produkter. Det er noe som gjør meg spesielt stolt.